Hjertelig velkommen til en ny episode av HUB. Jeg har fått Stig-André Berge ved min side igjen I dag. Velkommen, Stig. Jo, takk for det. Har du kommet deg etter påskeferie nå? Ja, og nå har jeg prøvd noe som jeg aldri har prøvd før. Og? Vært på påskeferie uten å trent. Hvordan var det? Nei, det var jeg skal ikke bruke de ordene som jeg har oppe I hodet mitt, men det var ikke koselig. Fristet det ikke til gjentakelse? Jo, ikke å ikke trene, nei. Og ikke påskeferie så lenge uten muligheten for å trene. Men sykdommen setter noen stopper når man har barn, så da må man prioritere. Aha. Så når man langt ut på vidda, da det litt vanskelig å få til å gå opp. Sånn det. Du, I dag skal vi rette fokus mot håndball vi. Både jeg og du har jo så smått erfaring som håndballspillere, uten at jeg tror vi skal skryte på oss det, så vi må bare få I gang. Jeg skryter på meg det hele tiden. Ja, du gjør det. Jeg har smått, jeg har god erfaring innen håndball. Ja, da må du fortelle mer om det etterpå. Jeg tror jeg kanskje unnviker å fortelle om min egen håndballkarriere, men... Dagens gjest, det det vi kaller en skikkelig håndballnerd. Han har spilt 159 landskamper og skåret 615 mål. De siste årene så har han også kommentert herrelandslaget vårt som ekspertkommentator for Viasat. Og til daglig så han både daglig leder og trener for Drammen. Velkommen, Kristian Kjelling. Takk for det. Du glemte å si at jeg var sportssjef på håndballavdelingen I Bærum, så det Ja, du har egentlig litt å gjøre da. Men det går I håndball døgnet rundt. Det gjør det. Hvordan det å jonglere alt det her? Det går egentlig veldig bra når du jobber med bra folk. Det nøkkelen. Hvis du står helt alene med alt, så hadde det vært umulig. Men både I Drammen og NTG og ja, ellers I livet, så har jeg ganske gode støttespillere rundt, så det bra. Men det litt sånn artig å høre han fortelle om det der, fordi jeg har en liten oppfatning av idrettsutøvere som legger opp. Nå vet jeg ikke I Kristians tilfelle, men I hvert fall mitt tilfelle, og flere andre jeg kjenner også, så vil vi jo egentlig ikke legge opp. For vi har jo hatt verdens beste liv som idrettsutøvere. Det jo et fint liv. Vi jo som spebarn, vi sover og trener og spiser. Det det vi gjør. Også når du da ferdig med idretten, så sørger du for å ha nok å gjøre, sånn at du slipper å savne det du har drevet med. Jeg vet ikke hvordan du har hatt det, men sånn I hvert fall for meg, at jeg må sørge for å ha nok å gjøre, sånn at jeg slipper å tenke på det jeg har lyst til å gjøre. Ja, det et godt poeng det, men jeg ble jo stoppet av skader, og syntes håndball var kjempegøy på det tidspunktet, og ville aldri slutte hvis det ikke hadde vært for at kne røyk, men jeg må også si at jeg tror det livet vi har levd gjør at vi ikke redde for å jobbe, for å si det sånn. Og det har egentlig slått meg mye når folk spør meg, når jeg tok over den daglige leder, eller ble konstituert daglig leder I Drammen, så sier jo folk sånn, jeg ikke redd for å bli for mye. Nei, jeg redd for å tape håndballkamper eller gå konkurs I klubben, eller jeg ikke redd for å jobbe. Det tror jeg litt sånn annerledes for vårt arbeidsliv. Da. Det har vært en livsstil. Det har ikke vært 8-4 og så hjem, liksom. Fri I helgene. Det har aldri vært sånn. Og det vet ikke jeg hvordan det. Og det har jeg ikke egentlig tenkt å prøve heller. Har du liksom alltid visst at du skulle få bli innen håndballen den dagen det var slutt da? Hadde du sett for deg at du skulle fortsette... på trenerbenken eller I andre roller? Nei, jeg tror egentlig ingen unge spillere tror de skal bli trenere. Da synes de treneren en idiot og tenker at det helt utenkelig. Og så hadde jeg veldig mye interesse for mange andre ting, og flørta med ideen om å jobbe I andre bransjer. Men så blir man jo litt eldre og litt mer fornuftig og ser egentlig hvor privilegiert man og ikke minst konkurranseelementet som I toppidrett. Det merket jeg når jeg fikk skade og jeg jobbet med litt andre ting og var ute I halvannet år med det kneet før jeg liksom prøvde å gjøre det comebacket. Da skjønte jeg egentlig mye jeg savnet det konkurranseelementet og det kan du ikke erstatte med noe annet. Du kan si at det gøy å få det til I andre ting, men akkurat konkurranseelementet som I toppidrett, det helt unikt og derfor det, hva det for noe, 0,01% som får lov å jobbe med det også. Det spesielt, det det, og det savnet jeg når jeg ikke var borte I det, og det privilegiert å få lov å oppleve det. Og så må vi være såpass ærlig at vi, når vi har drevet så mange år som vi har gjort da, med en type idrett, så kan vi ikke så veldig mye annet. Så vi må egentlig bare fortsette det vi mestrer. Ja, jeg opplever egentlig både som leder av avdelingen på Toppidrettsgymnaset og i Drammen egentlig som daglig leder, at mye av det vi hadde fra vår karriere, da, det kan også overføres til næringsliv og andre ting. Da. Absolutt. Men du, Stig, nå sa jo du at du hadde en håndballkarriere bak deg da. Når jeg sitter og ser på Kristian her, som 1,97, var det du sa? Yes. Og så ser jeg på deg som
Jeg veldig nøye med de kommatallene, så jeg 1,64,7. Hvordan gikk det på håndballbanen da? Nei, det, jeg har jo sett andre små utøvere lykkes også, så jeg kanskje, burde kanskje prøvd meg litt lenger, men jeg var jo veldig ung når jeg spilte håndball. Men desto mindre. Du var ikke høy? Nei, jeg var ikke høy i forhold til de andre dager. Du snakker, tross alt om gutten, så veide 19 kilo når jeg startet første klasse. Så jeg var ikke stor, men jeg var rask. Og hvis jeg var i en duell eller ble taklet eller noe sånt, eller snublet, så stupte jeg bare en kråke og så fortsatte jeg å løpe. Og det var litt sånn forskjellen på meg og de andre. Så jeg var heller ikke ving. Jeg spilte i midten faktisk. Var bakspiller altså? Jeg var det. Men det var underarmskudd, det var min styrke. Det var ikke vits å prøve å hoppe en gang, for da ble jeg blokka med en gang. Så, men det varte bare en sesong da. I Refstad, vet du vet. I Refstad. Og da gikk du mellom beina på motstanderne? Stort sett mellom eller på siden av beina. Alt fra hofta opp, det droppet jeg. Hadde du blitt, hvorfor ble du håndballspiller da? Var det, hadde du liksom høyden tidlig, eller var det noe kjærlighet i familien? Hva var det som gjorde at det ble håndball på deg? Nei, altså, jeg hadde kamerater som spilte håndball. Tok med meg halv når jeg var 6 år, og så ble det med det. Det var faktisk en sosionom som sa det til meg, du elsker ikke håndball fordi du spiller det. Du hadde elsket liksom hvilken som helst idrett hvis du hadde kommet inn i det tidlig og bygget opp liksom kjærlighet til det. Men jeg tror håndball passet for meg, men det gjorde basket. Og volleyball når jeg spilte den jeg var liten også. Men jeg var dårlig med beina. Jeg var god med hendene, så jeg var dårlig i fotball. Jeg spilte fotball fordi kameratene mine gjorde det. Men jeg må si, når jeg så sønnen min spille fotball nå, så fikk jeg liksom flashback til meg selv, så tenkte jeg sånn, gutten blir håndballspiller. Det er jeg ikke i tvil om. Og han har jo sluttet på fotball og spiller bare håndball. Men jeg var ganske høy tidlig, og vi hadde et veldig bra lag i Kjelsås på den tiden der. Vi hadde ikke så mange, men vi var veldig gode. Og så hva tenker du om karrieren du fikk da, før kneet røk? Det var jo noe utenlandsopphold her, altså du får ta Ademar Leon, Portland San Antonio, Aalborg i Danmark, og så avslutta du vel hjemme i Drammen? Så jeg var innom Silkeborg før det, Bjørnbo Silkeborg i Danmark. Mm. Ja. Nei, det var jo en flott tid. Jeg fikk litt færre landskamper enn hvis jeg hadde spilt i Tyskland, for den tiden så var det ikke internasjonal tid, så mange av landslagssamlingene var egentlig lagt opp etter Tysklands program. Så det gikk litt utover det i perioder, men jeg hadde noen fantastiske år i Spania, før egentlig finanskrisen kom, og all toppidrett bortsett fra fotball ble truffet hardt, da. Og Barcelona avlevde, fordi jeg er en del av fotballklubben, men alle de andre klubbene bare rakna, og Portland San Antonio gikk konkurs til slutt. Men ellers så hadde jeg noen fantastiske år i Spania. Jeg elsket klima, jeg elsket kulturen, og ikke minst den galskampen på tribunnen. Første hjemmekampen jeg var med på, så stormet jo publikum banen, og treneren fløy på midtbekken på det andre laget, og det var liksom, det var noe helt annet enn det jeg var vant til fra Drammenshallen. Så jeg må si, de 14 årene jeg hadde utenlands var helt nydelig. Danmark var på mange måter litt likt Norge, men Spania var helt, helt fantastisk. Med kok der, rett og slett. Ja, det var med kok, og så var det det der livet du lever utenom, det er helt annerledes. Det er veldig, veldig annerledes. Så det trivdes jeg veldig godt med. Jeg ble veldig sånn spansk i det, for å si det sånn. Mm. Dette landslaget du var en del av da, nå kommenterer du jo landslaget i dag som oppe, de nærmer seg noe hele tiden, det snakkes om medaljer liksom, men din generasjon, dere nådde aldri helt opp dit, er det nesten litt bittert å tenke på, eller? Jeg tror vi som har liksom stått oppe der, litt sånn annet forhold til det, for dere som sitter utenfor, sitter og ser på resultatene hele tiden, men når vi maksa på våre resultater, så var vi nesten i nærheten av å nå en semifinale. Og folk tenkte sånn, jeg er ikke bare å få den semifinalen, men hvis du så på de 4 semifinalelagene da, hvis det var Kroatia, Spania, Danmark og Tyskland da for eksempel, så var jo vi mannskapsmessig ikke i nærheten av det. Mm. Vi hadde jo ikke en tropp som var i nærheten av det. Det er det som er forskjellen, grunnen til at vi nå ser på de som et topplag, det er jo at troppen inneholder langt flere kompetanser, for å si det sånn da, som er mennesker nå, altså dyktige håndballspillere. Så klart det, jeg skulle ønske det. Men det er som du kan sitte her, så kan du ønske at ditt og datt med jobben din, men det er ikke tilfellet. Tilfellet var at vi hadde det vi hadde, og vi gjorde det beste ut av det. Men det er mange ting jeg kan være bitter på fra den tiden, men utifra forutsetningene, så var vi ganske, gjorde vi det ganske bra. Husk på, når jeg kom med på landslaget, da kvalifiserte vi oss jo ikke til mesterskapet.
Da var jo da Aftenposten skrev fire linjer, liksom Arne Hole dro inn fire linjer. Norge klarte ikke mesterskapskvaliken igjen, ikke sant? Det var nesten sånn. Og den reisen vi hadde da, hvor vi slo gjennom i VM i Tunisia og virkelig ble populære, og så gikk det litt opp og ned, og så slutta jo den Glenn Solberg, Frode Hagen-generasjonen, som gjorde jo at vi tok noen skritt tilbake, for det var ikke sånn at det sto bare nye folk å fylle på hele tiden. Og så overpresterte vi, når vi nesten holdt på å få semifinale i 2009, var vel det i Kroatia. Og nå er det jo et helt annet landslag. Mm. Nå, altså, Ulrik Wilbek ble spurt av norsk media, hvorfor er ikke Norge like god som Danmark? Da sa han, for dere har 3-4 toppspillere, vi har 14-16. Mm. I dag så har det flyttet seg. Problemet er bare at det har flyttet seg i Danmark også. Så ja. Nå har de 25-30 toppspillere der, så har de 3-4 som er verdens beste. Vi har en som banker på døra til å være en av de verdens beste, eller har vært det før skaden sin og sånn. Men så har vi kanskje 10-12 toppspillere. Problemet er at hvis du tar vekk de 12, og så tar du vekk 12 av de beste danske, og så spiller resten mot hverandre, så tar vi fortsatt med 20 mål. Ja, 15 av 10. Det er stor forskjell på den bredden. Men vi i Norge nå, når du ser det landslaget som er i mesterskap i januar, så mange dyktige håndballspillere på et lag, det har aldri norsk håndball hatt på herresiden. Kommer det av god jobb i klubbene fra yngre alder, eller er det så mye større bredde i håndballen i dag enn det det var da? Kombinasjon. Ja. Fordi når vi slo igjennom, så man tydelige tall på at rekrutteringen på guttesiden økte. Det er en grunn til at den er ekstremt høy på damesiden, fordi vinner media. Det er blest rundt om hele tiden. Hele tiden. Mm. Så foreldre tar med barna sine på håndball. Det er blitt en sånn folksport, spesielt på jentesiden. Nå har det også egentlig blitt mer og mer på guttesiden. Mm. Pluss at man jo satt i gang noen prosjekter for å ta tak i noen ting, som man også har bært frukter av. Men du ser, når jeg og du var ung, altså, når vi spilte, så spilte vi jo gutter 12, gutter 14, gutter 15, gutter 16. Nå er det jo 10, 11, 12, 13, 14, ikke sant? Fordi du har mange flere håndballspillere, så bør du ikke slå sammen alderstrinn. Og det ser du i mindre sporter, sånn som basket for eksempel, så er det litt mer av sånne ting, ikke sant? Fordi de har ikke nok spillere. Mm. Og der er rekrutteringen blitt mye, mye større. Så jeg ser jo, jeg trener jo, i tillegg til dette, så er jeg jo i trenerteamet på gutte 13-laget til sønnen min, og det er klart, du ser jo at det er mange flere dyktige håndballspillere i 13-årsalderen nå, enn det var når jeg vokste opp. Hvordan er det, hvordan trives du da å sitte på tribuna der og være ekspertkommentator og komme med dine betraktninger? Ja, først synes jeg egentlig det var veldig sånn rart å sitte og snakke om håndball. For når jeg snakker om håndball, så har jeg alltid diskutert. Du og jeg sparrer på en måte. Du forteller hva du mener, og jeg mener noe annet. Og så liksom, det var det plutselig ikke mer. Jeg skulle bare formidle det som skjedde. Så tenkte jeg, det er jo enkleste jobben i verden. Må sitte og si hva du ser. Og så skjønte jeg jo egentlig litt mer av faget, og jobber jo med Daniel Høglund, som er ekstremt dyktig innenfor for å kommentere. Altså det er jo et fag det jo, ikke sant? Akkurat som håndball eller bryting eller andre ting. Så jeg må si at jeg trives godt med det så lenge kampen er givende å se på. Det er mange dårlige håndballkamper. Sitter i et VM, og så har du liksom Chile mot Danmark, og de vinner med 22 mål. Det synes jeg ikke er gøy. Det er ikke gøy å kommentere, eller? Hvordan synes du det er å sitte og være kritisk til det som skjer? Jeg er jo ikke sånn, hvis jeg er kritisk til deg, så vil jeg alltid prøve å holde det faglig. Sånn er jeg bare som menneske, sånn snakker jeg bare. Og det gjør jeg egentlig der også. Mm. Og så må folk huske på at Sande Sagosen vet jo når han gjør feil. Ja. Så det er ikke noe sånn at han blir sur på meg, selv om jeg kjenner Sande, så blir han sur på meg, for jeg sier at han vet jo at det var dårlig. Mm. Eller dårlig er jo et sånt dumt ord, men du ser hva jeg mener da. Ja, ja. Og så er jeg veldig klar på den rollefordelingen, det sa jeg til Daniel også, du holder deg til dette, helt fra vi begynte, og jeg holder meg til dette. Mm. Og da er egentlig min oppgave, føler jeg, er ikke egentlig å være kritisk, men det er å være på en saklig måte fortelle, hva var det som gjorde at dette ikke ble mål, eller hvorfor var det en god sjanse, men endte opp i en bomma likevel, eller, ikke sant? Og så kan jeg heller gjøre det andre den andre veien når det går bra. Så jeg synes ikke det er så vanskelig, men sånn unyansert kritikk, sånn drittslenging, hvis du kaller det som du og jeg hadde gjort over en øl, det holder jeg meg egentlig unna. Ja. Det gjør jeg ikke så mye av i hverdagen heller ellers. Nei, for det er jo nok av de ekspertkommentatorer som sitter der med en sånn følelse at alt var mye bedre før, når vi selv holdt på. Som vil være veldig kritiske til det som skjer nå, selv om det er suksess. Ja, det var liksom Svele og Bredli, det TV2-generasjonen der, som alltid kommenterte dere, så er det på en måte du på en måte tatt over av... skal vi si, ta over arven etter det da, men jeg synes du er veldig flink til å forklare, Kristian, jeg har lært litt håndball av å høre på deg kommentere, juggelang og hva disse trekka heter, jeg har jo aldri skjønt, jeg som er fotball og hockey, liksom, har jo aldri skjønt
noen ting, men nå vet jeg hva juggelang er, liksom. Hvis jeg sier det riktig, da. Ja, du sier det riktig. Ja, det er hyggelig, det. Og det jo mange uttrykk og ord som byttes, og du ser jo nå med landslaget med Jonas Ville kom inn, så har du egentlig byttet vokabulæret. Så de samme trekkene heter andre ting, og det forvirrer jo mange. Men det juggelang, og kalle det jugge, for eksempel, det var veldig sånn typisk norsk, da. Og jeg følte vel egentlig at min oppgave var å prøve å forklare håndball enkelt til de som ikke forstår så mye. For de som forstår mye, de behøver ikke så mange forklaringer på hva som skjer, eller hva som ferdig med å skje, da. Og så det klart at da kom jeg fra å ha spilt med alle de, og hadde alle terminologiene på det landslaget inne. Nå det jo det samme, men både jeg og alle andre må jo sette seg inn i hva betyr det ordet. For de lager egne ord og uttrykk, og det gjør jeg i Drammen nå, ikke sant? Så det hyggelig du sier, men for en som på en måte kan det faget og forklare hva som skjer, så ikke det så vanskelig. Men jeg tror det viktig også for å skape mer interesse, for håndball har jo fått en enorm interessevekst i blant de norske folk, da. Ja. Selvfølgelig, tradisjonen har vært at alle har, det har ikke vært jul i Norge uten å ha sett håndballjentene spille. Ja. Mens nå det jo sånn på guttesiden også. Ja. Jeg føler at hele norske folk sitter og følger med når gutta spiller. Selvfølgelig det mye basert på resultater og mediedekning og alt som men det jo vanvittig morsomt å følge med. Vi var på treningssamling i Danmark en gang, vi. Og så fikk vi noen billetter fra en pressattaché som var med håndballgutta, som jeg hadde vært med i OL. Fikk vi noen billetter de skulle spille i Malmö. Så kjørte vi over og så den spille, og det helt sinnssykt kult å være til stede og se en kamp. Ja, bra, tror jeg. Mesterskapskamp. Blir det noe gull på de norske herrene? Nå var det sure kvartfinale-exiten på Spania. Det var seit å lese om det igjen, kjente jeg. Jeg dro frem noen dårlige minner der. Men det har blitt nesten litt mange ganger nå. Ja, men nå har jo nesten flyttet seg nærmere gullet. Fordi nå kan du si at når de taper en VM-finale for noen år siden, så det nesten gull. Men sannheten var at de var ganske langt unna det gullet i den finalen. Men de har tatt noen steg opp. Mm. Akkurat per dags dato så ikke norske landslaget verdens beste lag. Så det ikke noen grunn til at de skal ta gull sånn sikkert, liksom. Men de en kandidat til at de får alltid å klaffe. Og litt heldig med at motstanderen ikke får alltid å klaffe i samme mesterskap, så kan de ta gull. Men noen gullfavoritt ikke. Men det jo kult at de har stabilisert seg sånn i toppen som de har, for det det de har gjort tidligere når du spilte, som du snakket om VM i Tunisia, så var det på en måte et blaff. Ja. Det var litt flaks at man var der og var nesten, mens nå de der konstant. Det det som kult å se. Og så digger jeg mentaliteten til gutta. For uansett, taper de med VM-finale, så går de og furter og forbanna. Og det viser liksom bare vinneviljen det står i det laget der, da. Og det jo det som gjør at de der oppe hele tiden også. Men der det egentlig litt sånn, jeg har lyst til å hylle litt hele håndballen, ja. Altså det der nesten ikke kjefting på dommere, og liksom den filmingen vi ser i fotball og i andre idretter, liksom. Altså det er jo bryting som skjer oppe der, altså du må jo bli ordentlig irritert på motstanderen, men ferdig med duellen, lar det ligge, dommerens avgjørelse står. Drakter renner og neser knekker, ja, det er ganske brutalt sport. Jeg tror hvis du ser på de lagidrettene som veldig fysiske, rugby, ishockey, håndball, så det mye mer som gentleman's codex. Mm. Mens hvis du ser de som rører hverandre i ny og ned, basket, fotball, de rører hverandre, altså det ikke det jeg sier, men det ikke så mye. Det litt annerledes. Så det mye mer av det du snakker om da. Ja. Mens du ser sånn som i håndballen, så har du jo nå tilfeller av spillere som blir truffet her, og naturlig reaksjon, altså her, nå sier jeg øverst i brystet, naturlig reaksjon at du kaster litt mode, og folk tror at det filming. Nei, det fordi du ser en hånd komme sånn. Det blir en refleks. Ja, du har egentlig øynene dine rett frem, men du ser en hånd komme fra siden, og da reagerer du med å kaste hodet litt bakover, ikke sant? Og da har du flere håndballspillere som stopper opp når dommerne har gitt utvisning, og sier sånn, nei, han traff meg ikke. Ja, det har jeg sett. Magnus Gullerud gjorde vel det her? Ja, Sindre Aho i Drammen gjorde det samme, og sa det ikke utvisning, han treffer meg ikke ordentlig der, ikke sant? Så det har du hatt flere tilfeller i håndball, og du har ganske mange av det, og du ser i hockey når du har hatt disse fightene, ikke sant? Hvor du sier, ja, rører du playmakeren min, så kommer vi til å ta playmakeren din, og så videre, ikke sant? Han blir beskyttet, han skal ikke beskyttes, fighterne tar seg av dette, og så videre. Det jo noe vakkert i galskapen med det. Nei. Og det samme ser du med rugby, som på en måte dommeren kaller sammen de to største stjernene og sier, nå vet dere, kommer tilbake til verdien og snakker til meg på en ordentlig måte.
Og det litt det der som fascinerende med idrett også. For jeg har også sett det i håndball at det ble gitt en feil utvisning, til, eller til feil spiller, mm. hvor de går bort og sier, nei, det ikke han som skal ha utvisningen, det jeg som skal ha han. Det ville du ikke gjort i så mange andre idretter, altså. Nei, det ville ikke. Det ikke sånn på fotballbanen når det stormer litt og kortet kommer. Nei, absolutt ikke. Nei, det var ikke han som skulle ha det røde kortet, det var meg. Men det kjenner jeg litt igjen fra brytingen, for det, der også er det, når det står på, så er det knallhard fight. Jeg går gjerne inn for å knekke nesa på amerikaneren, når jeg møter han i en VM-kvartfinale, men så fort dommeren blåser, og kampen er over, eller det er pause, eller hva det måtte være, så er det shake hands, og takk for nå. Det er som jeg sier, det er noe vakkert med det er noe vakkert med galskapen og det at du kan sette deg ned og ta en kopp kaffe med amerikaneren etterpå og diskutere kampen sånn er jo håndballen litt også, ikke sant? Det er et veldig lite miljø, så de to som har vært ute på banen og slåss når Danmark møtte Tyskland, de sitter kanskje og drikker kaffe sammen for de spiller i klubblaget sammen, de kliner til hverandre på banen, og de gjør det samme hver dag til trening, så jeg husker når jeg kom til Portland første treningen der, han er egentlig var best kjent med Nevan Danske, som en av verdens beste forsvarsspillere, Lars Jørgensen, og han måka til meg midt i nesa, og blodet strømmet, liksom. Og da sto han over meg med et smil og sa velkommen. Mm. Ikke sant? Det var første trening, velkommen hit, liksom, etter han sa han på spansk. Og det er liksom sånn, det er ikke noe hard feelings på det, det er en del av gamet, og når du takler meg, så ender noen ganger hendene dine opp i ansiktet på meg. Mm. Men det er en helt annen sånn jargong på hvordan hvis ikke du tar i skikkelig på meg, så gjør du meg en bjørnteste. Du skal det. Du skal kline til hver gang på trening, og så videre. Så det er, for det bygger karakter, og det skaper utvikling. Helt riktig. Veldig bra. Vi må pense litt over på det som skal skje her hjemme, for det er jo et sluttspill i håndball som, vi kan jo bare si, det begynner jo i dag, faktisk, hvor ditt kjære Drammen skal jo i aksjon mot Nærbø. Og så har vi tre andre kvartfinaler. Da er det Runar mot Kristiansand, Elverum mot Fjellhamar og Kolstad mot Halden. Og da har jeg forstått det sånn at her skal det spilles best av tre i kvartfinalene, Kristian, og så er det best av fem i semi og finaler. Er det riktig? Nei, det tror jeg ikke er riktig. Jeg tror det er omgjort nå til best av tre både semi og finaler, hvis jeg ikke har fått helt feil info i tre dager siden. Dårlige fakta å sjekke av meg i hvert fall, men det kommer til å dra ut litt i tid, sluttspillet i hvert fall. Det gjør det. Det er en landslagspause inni her også, så sesongen er langt fra over. Ja, ja, nei, den kan jo være fort over, men den forhåpentligvis kan bli litt lang også. Og vi har jo kvartfinale i dag, og så har vi kvartfinale neste onsdag, og så kommer det jo, på grunn av at Runar og Nærbø skal spille Europacup mot hverandre, så kommer det en landslagsuke, og så skal jo ikke vi spille for den onsdagen igjen, så det er fra kamp 2, hvis vi vinner den hver da, så er det jo 14 dager til kamp 3. En solid pause. Ja, det er spesielt. Hvordan er det med den sluttspill-feelingen? Altså, det er jo fra det tradisjonelle, altså fotball, der er serie størst. I ishockey så har man et seriespill, og det er sluttspill og kampen om bøtta som gjelder. I håndballen så har man prøvd å dreie det over mot sluttspill nå, med at det er der på en måte Europacup-plassen er til en vinner. Er alle klubba med på det nå? Ja, det har ikke noe valg, det er jo sånn det er. Så det, men det man ikke har klart helt i Norge, er jo å på en måte flytte all hypen over til sluttspillet. Fordi man har et seriespill, og det deles ut medaljer, og du blir seriemester, og så videre, og så videre. I Danmark, da, som jeg har spilt i mange år, så har du et grunnspill. Det grunnspillet fungerer egentlig som en kvalik inn til sluttspillet. Så du skal ha så mye poeng for å ta med deg, og så videre. Og det gjør jo noe bra. Men jeg må si, når jeg hører håndballspillere stå på TV og si sluttspillet som teller i oktober, så er spørsmålet mitt, ja, er du ikke, spiller du ikke 100% nå, da, for det er ikke så viktig. Da kan du spørre klubben din om du har lyst til å betale deg 80%. Da. Mm. Vi skal passe oss for at vi ikke ødelegger det produktet som livnærer oss 7 måneder i året. Mm. Og så er det liksom bare spennende i 3 måneder. Det er døden for å selge produktet vårt. Så jeg tror også vi skal huske på at vi er nødt til å gjøre seriespillet eller grunnspillet viktig. Ellers så blir bare de månedene vi spiller sluttspill er viktig. Men å lage en hype, og det husker jeg de var flinke til i Danmark, der lagde de en helt annen setting når det kom inn i hallen i Aalborg, enn det var i grunnspillet. Det kom i sluttspillet, da kledde de hallen annerledes, da, for å si det sånn, og det var mer publikum og så videre. Det er positivt til, og det er veldig positivt til at vi legger den gjeveste Champions League-plassen til sluttspillvinneren. Ikke noe problem, men vi må avklare litt hva er det vi egentlig da vil med de foregående månedene. Hvordan skal det se ut? Og så må vi jo hype det sluttspillet enda mer. Var det sånn
bronsen I serien røk helt på tampen, så dere endte opp med, Nærbø. Dere jo oddsfavoritter I kveld. Hva tenker du om styrkeforholdet der? Ja, først og fremst vil jeg si at den bransje, altså vi lå jo på andre plass når vi solgte to av våre beste spillere. Vi var teknisk konkurs I Drammen I november. Det viktig å ta med, og da solgte vi nok oss fra medaljer også med to av de bedre spillerne vi hadde. Det aksepterte vi, og så har vi I tillegg vært litt uheldige med sykdom og skader. Vi hadde ikke noe av det før jul, og fikk alt I ræva I januar-februar der. Men styrkeforholdet mellom Nærbø og Drammen egentlig ganske likt. Vi har byttet mye spillere gjennom mange år, mens Nærbø har jo en generasjon, en sånn 98-generasjon, som har stått nå med veldig, veldig mange år sammen. Så var det en som prøvde... lykken I Elverum og kom tilbake rett rundt jul, Andreas Haugseng, som har gjort at Nærbø I dag klatret fra utenfor slutspill opp til femteplass. Viser jo hvor viktig en dyktig håndballspiller kan være for et lag. Så jeg opplever at det styrkeforholdet ganske jevnt. Det ganske 50-50 faktisk. Men det vi kan jo ta det kjapt, det vel Kolstad mot Halden og Elverum mot Fjellhamar, det vel de to som tok gull og sølv, altså Kolstad-Elverum, ganske bankers å ta seg til en semifinale her. Ja, der ikke styrkeforholdet 50-50. Nei, det ganske sikkert at de tar seg til semifinaler. Ja. Vi kan jo ta den med en gang da, for nå har jo Kolstad har jo kommet inn med en voldsom satsing, altså med Rema 1000 I ryggen her, og henter landslagsspillere inn, budsjettet mangedoblet. Er det bra for norsk håndball at en klubb kommer og kjører på den måten? Ja og nei, det to sider av det. En element jo at du får en skikkelig bjellesau som drar det hele med. Det opplevde jeg I Danmark når AG København gjorde det samme. Og det drar med masse oppmerksomhet. Når Sande Sagosen og Abelvik Rød og de her går rundt I norsk liga, så kommer det til å trekke masse interesse, masse media og så videre. Det håper jeg at norsk håndball nyter godt av. Skal du si den negative siden, jo at vi kommer til å se et lag som ikke har konkurranse I Norge. Som Larvik på kvinnesiden for noen år siden? Ja, og jeg var en god venn med Karl-Erik Bøhn, avdøde Karl-Erik Bøhn, som sa til meg vi kan hente den gullmedaljen I august. Ja. Og det, si hva du vil med, heldigvis for herrehåndballen, så blir det mye jevnere kamper enn det Larvik opplevde. Det så du hos Nage I København var helt sikre på å vinne gull så tappte vi I Aalborg kanskje med 3-4 mål noen kamper allikevel, ikke sant? Det kommer det oss til å få her også fordi de sannsynligvis får Kolstad Champions League så kommer de til å spare noen av de aller beste på en del av de bortebanene men klarer seg gjennom allikevel men jeg tror vi skal være klare over en ting at de håndballspillerne som kommer der de holder et helt annet nivå enn de som der og nå de overleggende ja Det bare verdt å merke seg hvis man tror at det blir konkurranse, som jeg bare sier med hele landslagsrekka I angrep også. For nå har de jo midtforsvaret til landslaget, minus et par karer da. Så vil jeg si at det er gode håndballspillere. Og jeg tror ikke egentlig vi hjemme I Norge alltid husker hvor gode de Jeg fikk med meg her, det var jo Kolstad mot Elverum. Mm. Det var jo Terningen Arena på Elverum, og så, som sagt, det jo Rema 1000 som backer Kolstad. Elverum kjørte et aldri så lite stønt, og kampsponsor den dagen var jo selvfølgelig Kiwi, og hele arenan var kledd opp I grønne seter. Ja, jeg synes det kult, da. De gjør litt gjerne ting, ja. Det veldig bra. Det jo gøy å, Stig, det jo gøy å få disse landslagsspillere hjem, og så det... litt redd for den Larvik-dominansen som du nevnte her. Det jo litt farlig også. Ja, men det jo det som Kristian inne på som skaper blest da, og forhåpentligvis gjør sånn at bredden kan økes ytterligere, og økonomien kan bedres I forbund og klubber og alt som men blir det bare en klubb som drar nytte av det, så det jo selvfølgelig farlig. Men man har jo sett det at I spesielt mindre idrett I Norge, når det kommer opp stjerner eller medaljører fra de største mesterskapene, så har det en ringvirkning nedover også. Så det kan være det positive med det. Ja, og jeg husker når Magnus Carlsen slo igjen, og vi plutselig satt og så på sjakk på NRK. Jeg så ikke så mye, men det var livesendinger på sjakk. Da leste jeg om en som solgte sjakkbrett I Drammen. Han hadde økt omsetningen med 6000%. Ja, så man skal også huske på at når penger begynner å sirkulere I sirkuset vårt, som da håndball I mitt tilfelle, så drypper det rundt omkring. Det gjør det.
det blir lettere når du har lest i avisa at hovedsponsoratet i Kolstad på x antall millioner, og be om den halvparten av det da, ikke sant? I Bergen, ikke sant? Så det håper jeg at får den effekten, og så håper jeg jo at at man klarer sakte men sikkert å nærme seg, så vi har 5-6 helproffe klubber om noen år, og så må det utjevnes litt sportslig hvis vi skal ha sjans for, som jeg sier, Sander og Magnus, og de er foreløpig på et nivå man ikke har hatt i norske elitserie noen gang. Ja, men at de største norske profilene spiller på norsk jord, det jo utelukkende positivt. Fordi det mange der ute som ønsker å dra og se på en håndballkamp, og de forbilder for ekstremt mange unge utøvere, som da får sett dem live, ikke bare på TV-en via mesterskap. Så det mange som kommer til å leke rundt som i norske haller, og at de Sander Sagåsen og... Og det et veldig godt poeng, for jeg husker når Hage i København gjorde det til Danmark, så når de la ut da planen for kampene hele året, så var alle bortekampene deres utsolgt på en dag. Ja. Det, nå kommer folk til å strømme til hallene for å se på dem, og det klart det gjør jo at alle, at vi i Drammen da, den dagen de kommer, kan lage en stor fest, en håndballfest, som kanskje da forhåpentligvis smitter utover i bredden i breddehåndballen i Drammen. Absolutt. Det var jo sånn, jeg har jo selv vært i Håkonshall for å se på Elverum mot Kiel, og det var jo fordi Sander Sagåsen kom hjem på norsk jord og skulle spille Champions League-kamp. Ja. Han ble noe skadet selvsagt, da, så fikk ikke se den, men det ble jo, den fikk solgt noen billetter på han, heldigvis. Ja, ja. Og så er det klart at der har du et annet interessant element. Hva skjer med Elverum nå? For det er klart at Elverum nå har nytt ekstremt stor suksess, mange år, vunnet masse, men det er klart, hva skjer med et publikum også som da er vant til å se på et vinnerlag? Mm. Så plutselig så er det ikke, de vinner ikke gull, men da det gang på gang på gang. Og så dør den hypen litt, og jeg husker jo også når vi kom til Elverum og spilte seriekamp for et år siden var det vel, så det første gang vi ikke var full hall mot oss, altså sånn, en del mennesker da i hvert fall, og det klart, da hadde de hatt Barca, PSG, og ikke sant, og det klart at når du sitter der, skal du kjøpe billett, du har ikke råd til alle billettene, skal jeg kjøpe den til PSG eller Barca, eller skal jeg ta Drammen eller Halden, ikke sant, det klart at det er en utfordring også for oss, for dem, og andre av oss bak, og prøve å strekke oss mot det Kolstad driver med, og så blir det spennende å se hvordan Kolstad forvalter det, for det er ikke bare å holde en hype gående i årsvis. Så det gleder jeg meg. Men Kolstad eller Elverum, det er jo fort, hvis dere tar dere til en semifinale, så er det jo fort en av de som venter da. Ja, det er fort det. Er det, hvordan er mulighetene? Nei, det er vel hakket større mot Elverum enn Kolstad akkurat nå, hvis vi ser på det styrkeforholdet der. Men vi ser jo at vi har hatt vanskelig med Elverum i mange år. Vi har dessverre ikke nytt så godt av undervurdering. Det har de aldri mot Drammen. Børgelund har flere ganger gjentatt at de har hatt sin beste kamp for sesongen mot oss, så det er jo ikke alltid så hyggelig, men det er tøffe lag det der. Det er, vi er ikke favoritter hvis vi klarer det. Men jeg tror også vi nå konsentrerer vi oss om den kvartfinalen. Vi møter et knalltøft Nærbø, som jeg opplever som en av de mest formsterke lagene i Eliteserien rett før sluttspillet. Må ta en tur til en hall nå, Stig, og få med deg noe håndballsluttspill etter hvert. Jeg gleder meg til den dagen du skal ta deg en tur til en brytehall, ja. Ja, jeg gruer meg til den dagen, kjenner jeg. Det kan jeg faktisk anbefale. Jeg har vært i en brytehall ganske mange ganger, og da jeg gikk på NTG så var jeg nede i kjelleren der, når skolen lå ved siden av Kirkerud, og da var det straff for å komme for sent. Da hadde det en polsk trener, kan jeg si. Jan Stavolski. Og da skulle han som kom for sent, da, kom du liksom 7 minutter for sent, så skulle du kastes rundt i 7 minutter, uten å gjøre motstand, så bytta de andre bryterne bare på palmen der rundt. Og da stod jeg og tenkte sånn, der skulle vi hatt i håndball, hvordan skulle det vært? Jeg tenkte, det er rått. Ja, men den kan inspireres over til andre idretter, synes jeg. Ja, den kan folk brukes. Folk som kommer for sent, det er en uting. Sløse med tida til andre. Ja, det er virkelig ikke lov. Men det blir jo spennende å se da. Da er det jo potensielt at det sluttspillet er varer ut i juni det da. Så det er jo noen ordentlige måneder med håndball igjen. Det er jo ikke så vant med at sesongen drar ut så langt heller. Nei, det er litt uvanlig, og så ser du at i norsk håndball så har jo veldig mange av kontraktene vært fra 1. juni til 31.5. Ja. Så det har også vært noe man har sett litt på, ikke sant? For går du ut på kontrakt og er ferdig, så er du egentlig ferdig 31. mai. Så er det sjeldent at folk da sier, nei, men jeg er ferdig. Kan bare nekte å spille. For da kommer du så langt, så er du i finalene. Så, men det er litt spesielt, ja. Men hvordan er det sånn, det er jo ofte veldig mye snakk om slitage på spillerne.
at det for stor belastning, spesielt i mesterskap, at det går for mange kamper og for kort tid. Og i sluttspillet her så forstår jeg jo sånn at det går over lang tid, noe som da bedre for slitasjen på spillere, men så det negativt at sesongen drar enda lengre ut da, at man får mindre fritid og mindre ferie etter sesongslutt. Men er ikke det noe som det drives rå, har i hvert fall vært gjort, drevet rovdrift på spillerne? De som da spiller på landslaget, spiller med mesterskap. Og Champions League. Og Champions League, ikke minst. Ja, det er voldsomt. Og det ser du at spillerne ute i Europa har prøvd å gjøre en liten sånn opprop for det. Som man har fått, altså fra min tid, så spilte du 3 kamper på rad på 3 dager i mesterskap. Så hadde du en dags pause, og så 3 kamper til. Og så kom liksom semifinalen. Så det har blitt bedre. Der har man fått en dag imellom. Men det langt flere kamper. Og utfordringen er jo de beste. De må liksom steppe inn overalt. Sander må gjøre det i Kiel, ikke sant? Så man gjør det samme på landslaget. Skal han bære tid der, og så skjer det samme om igjen, og du ser jo at skadehyppigheten på de store alvorlige skadene øker, og det er mye diskusjoner rundt det. Men så må man også huske på at det er et kommersielt produkt, og det er det som er den vanskelige balansegangen. Så kan en spiller, du husker du selv når du var utøver, så glemmer du litt egentlig, eller du vet kanskje ikke helt hvordan drives hele butikken jeg egentlig er en del av, eller hele sirkuset da, for å si det sånn. Det er det som lønner deg. Det er en fordel at det er masse kamper, det er en fordel at det er masse folk i hallen, og at du skaper inntekt. Det er det som skaper inntekt. Ikke sant? Og hadde du spurt mange av de spillere, ja, vil du ned 50% i lønn, så kan du spille halvparten av kampene, så hadde du ikke gjort det. Så det er en kombinasjon, men at det er overdrift, ja, det er. Og det er voldsomt i en sånn idrett som håndball. Ja, men så er det vel også det at nivået på lik linje med alle andre idretter, nivået øker jo. Det blir jo, folk blir jo bare mer og mer profesjonelle, klubber blir mer og mer profesjonelle. Hvis du sammenligner håndball, bryting, andre idretter for 20 år tilbake, så var det B-idrett i forhold til det som drives i dag. Alt blir mer profesjonelle, da øker det presset da. Og det ser du jo bare med de beste lagene i verden, og de kjører privatfly til bortekamper i Champions League. Det gjorde ikke vi. Gjorde det en gang, men det ble ikke noe suksess, for Balic hadde flyskrekk, så det ristet noe voldsomt. Men det var bare Barcelona som gjorde før. Men det er klart, all den profesjonaliteten som skapes rundt, plutselig ser du at klubber har 100% ansatte leger og fysier og alt mulig sånt. Det var ikke vanlig på 80-90-tallet, for eksempel. Så alt det der går jo i riktig retning, men med det så følger det du nevner, hyppigheten på kamper. Og vi har jo tross alt gått fra å kjøre minibuss til Spania, fra Oslo til Spania, til å ta fly. Så det går jo riktig, riktig vei her. Ja, rutefly, ja. Det er veldig viktig. Vi kjørte jo buss til bortekamper i Spania, så når vi spilte i Spania, så jobber du jo, ikke sant? Og så har du siesta, så jobber du igjen, så de jobber til 8. 8-9. Så spilte du den onsdag borte i Torrevieja, da. Så var det kanskje kampen var 21-15. Ja. Spilte 9:15, ikke sant? Så folk skulle komme, eller kanskje 20-45 eller 9, ikke sant? Og da kjørte du buss fra Pamplona, så er det 14 timer, ikke sant? Og så har du med 2 bussjåfører, men når de bytter på litt og alt sånt, men du stopper og spiser, ikke sant? 2-3 ganger i løpet av turen. Så du drar liksom klokka 6 om morgenen på en tirsdag, så er du fremme sent på kvelden på tirsdag, så står du på morgenen på onsdag, trener, spiser, sover, spiser, spiller kamp, så får du satt deg ned i den bussen i sånn 11:30, så stopper du på en eller annen restaurant sånn i 1:00, og spiser middag da, klokka 1 om natta, så er du fremme i Pamplona sånn 10 om morgenen. Da har du nesten brukt, liksom, og den dagen går jo til å sove og hente seg inn. Så det er liksom 3 døgn da, på en time. På en kamp. Så hvis du nå plutselig har muligheten til å ta et fly, eller sånt, så er det ganske stor forskjell. Altså. Jeg tar en siste her på jonglere roller. Jeg går ut fra at treneren Christian ønsker at Drammen vinner 2-0 i kamper mot Nærbø. Er det sånn at daglig leder ønsker seg at den tredje kampen kanskje skal komme på jeg får noen ekstra kroner der? Ja, akkurat der så vinner treneren den, men etter litt dårlige resultater nå etter jul, så har jo treneren vært kalt inn på teppet i daglig lederen der, så det har blitt noen diskusjoner. Men, de møtene skulle jeg likt å sette. Ja. Det er godt TV. Akkurat det er mye med det. Det er ikke alltid så enkelt, men jeg tror den situasjonen Drammen har vært nå, så har det egentlig vært enkelt at økonomien har hatt rom for alt. Men i forhold til den tredje kampen, så vil vi helst slippe den. Det hadde selvfølgelig vært best. Veldig bra. Vi skal over på spaltene våre, og da skal vi begynne med tilbakeblikk.
spalten hvor vi tar en liten titt og ser hva som har rørt seg den siste uka. Og det har jo vært påske, men det har jo skjedd litt av hvert og Stig, så jeg lurer på om du har lyst til å åpne ballet her, ja. Ja, og jeg liker jo svært sjeldent å snakke om fotball. Det har du vel lagt merke til. Så, men jeg synes ikke vi kan komme utenom Erling Braut Haaland. Hva han driver med om dagen. Ikke bare om dagen, men altså, siden han kom til City, så har han jo vært enorm. Kommer tilbake direkte fra skade, bang, bang. Han sitter som han gjorde før han ble skadet. Han er jo historisk nå, Premier League-spilleren med da mest internasjonale mål. Hva var det han hadde nå? Han hadde 51 målpoeng. Totalt 45 mål i alle turneringer på en sesong. Og det har aldri en Premier League-spiller klart for. Nei, det var vel Salah som hadde 44, tror jeg det var. Når han er på det nivået der, han kommer fra Norge. Vi er bare 5 millioner mennesker. Det er helt enormt. Og da vil jeg også trekke fram litt andre utøvere som jeg tror ikke vi nordmenn helt forstår hvor store de er. Tutta, ja, hun er stor. Folk vet at hun har spilt golf, men de vet egentlig ikke hvor stor hun er internasjonal. Hun var en av frontfigurene til Nike i mange år. Da er du gigantisk internasjonalt. Så har du Zuccarello, du har Victor Hovland, du har Kasper Ruud, som er så internasjonalt store stjerner. Så jeg vil liksom hylle de litt i dag, jeg da. Sånn tilbakeblikk hyllest vil jeg kjøre der. Ja, men veldig fint. Haaland som altså skårte mot Southampton på returen i helga, og Bayern München fikk gjennomgå i Champions League. Flate, han må skyte oss til EM bare. Kan ikke være skadet da. Men det er litt det som Christian snakket om tidligere da. Det er det å ha kollektivet. Du trenger flere Haaland Ødegaard-spillere på et landslag for å komme deg til mesterskap og få suksess. Da kan jeg følge opp her, for jeg tenkte, jeg brukte jo påsken min til å sitte og se på The Masters, jeg vet, i golf. Og Victor Hovland hadde jo en fenomenal første runde der, og var jo med i tetkampen hele helgen, men ville seg ikke helt på søndag, så da endte han vel opp på en delt åttende plass, men nå er det like før altså, at det er en nordmann som vinner en major i golf, så det er, han sliter et eller annet mentalt på disse søndagene når han er i tetkampen, men han gutten har det altså. Det er bare å glede seg. Det kommer en major-titel etter hvert, Christian. Har du et punkt å ta med her? Ja, jeg tenkte jeg skulle gi en liten hyllest til håndballen som er i vekst. Før så var det veldig, veldig sjelden at de store klubbene tapte for mindre klubber. Nå så jeg at kadetten Schaffhausen faktisk slo Berlin. Det er best av to, så de skal ha bortkamp også. Så jeg er ikke sikkert de får til det, men jeg synes det er veldig kult å se nå en sveitsisk liga da, som er i vekst, og du ser at portugisiske ligaen er i vekst. Det er morsomt, altså du driver også en, eller har drevet en idrett som på en måte veldig sånn snevert hvor den er stor. Og nå ser man jo det at i noen land så er håndball veldig stort, men så er veldig mange land det ikke er det. Og nå ser du at flere land i Europa vokser, og du ser en del land utenfor Europa vokser, og det gleder jeg meg over da. Mm. Det gleder en håndballmann som deg. Rett og slett. Veldig bra. Da skal vi over på ukas pling. Her skal dere etter hvert få noen tips fra gutta i studiet her også, men vi må jo først trekke fram en kupong som har gått inn, for det var andre påskedag, så var det jo seriestart i Eliteserien i fotball. Det var nesten full runde, det ble jo en avlyst kamp der. Men vi har en spiller, skjønner du, han brukte 100 kroner, og de 100 kronene, dem satte han på at Brands Bård Finne skulle score 2 eller mer mål. Det stod til 5,60 odds. Det gjorde han hjemme mot Haugesund. Det hadde han kombinert med at Hamkams Henrik Udahl skulle score 2 hjemme mot Sandefjord. Sjokkerende nok så gjorde han det. Det stod til 14 odds. De to gutta er jo da toppskårer i Eliteserien akkurat nå, og det kombinert blir jo da 78,40 odds, så det var fine 7840 kroner inn på noe målskårespill i Eliteserien. Fin den, Stig. Ja, det er bra avkastning på en liten sum inn. Ja, så fikk jeg sneke inn litt Hamkam glede her også, vet du, så det er akkurat det som var ønskelig. Nei, men en fin toling der som dette da var. Så har jeg utfordret deg da, Christian, på å komme med et lite tips her. Hva ender vi på?
Jeg tenkte jeg skulle ta litt dansk håndball. Jeg ikke så god på noen annen idrett, og, og skal ikke sette noe hos der, men jeg har en kamp med Kolding mot Skjern. Ja. Er det i kveld? Den i kveld. Der Skjern vel favoritter. Men jeg hadde kanskje tørt å se litt på det Kolding-laget. Jeg har litt skader, litt underdogs, og har vist seg at de kan overraske litt i sånn underdog-posisjon. Ja, da kan jeg skytte at Kolding står jo da, de spiller hjemme, og står til 2,35, mens Skjern står til 1,75. Jeg vil heie på Kolding, ja, for jeg har faktisk en dress, klubbdress fra Kolding hjemme. Ja, det egentlig, har du fått den da? Nei, jeg har brytet for Kolding bryteklubb i dansk lagmesterskap to ganger. Du har representert Kolding. Jeg har representert Kolding, og den gangen så var det like dresser for uansett om det var håndball eller bryting eller hva det var, så jeg har en Kolding-dress hjemme. Defileringsdress, overtrekkstress. Det ganske kult, det på, heier på Kolding jeg også da. Ja, det må du gjøre da. Så har jeg skjønt, du har funnet en liten joker selv, og du? Ja, jeg liker jo ikke å gi noen tips om fotball. Derfor så graver jeg litt dypere, og så så jeg at det var noe sykkel til helgen på lørdag. Så det Giro di Sicilia som skal gå. Så har jeg en sånn forkjærlighet for litt sånn underdogs. Ja, ja, ja. Man må tørre å satse litt, men det kan jo gi en vanvittig avkastning hvis det går inn da. Da har du en nordmann som heter Christian Aasvold, som går til 400 odds hvis han vinner. Et ordentlig langskudd her. Ja, ja, virkelig. Ja. Jeg ville ikke satt mye penger på det, men du trenger ikke å sette mye penger på det, hvis det skjer da, så kan du få en bra sum tilbake. Så har du gode gamle spurteren. Det er selvfølgelig liten tvil om at han, eller, det skal mye til for at han vinner den, men Mark Cavendish, 750 odds. 750. Så bare spill en 50-lapp, så får du gode penger tilbake, ja, ja, hvis det da måtte skje. Det var jo 25 000 oddser vi hadde her forrige uke som har gått inn, så alt er mulig. Er mulig. Folk vinner jo lotto. Ja, de gjør det. Jeg satt og ringte 17 millionærer på lørdagen, ja. Så har ikke du nummeret mitt? Jeg har jo det. Ja, hvorfor? Nei, si det. Ja. Det er, hadde du spilt? Ja, det gjorde jeg. Veldig bra. Tida flyr i godt lag. Det er jo en mann med mye verv her. Skal du til Drammen igjen, eller skal du innom skolen, eller skal du være litt daglig leder før det kamp? Nå skal han dra og være fysioterapeut, for han skal massere spillere. Skal vaktmester, skal skru på lys i Drammen. Neida, det er litt bytting av hatter, men som sagt, hvis du jobber med et bra team og bra folk, så er alt mulig. Veldig og ikke bra. Minst varierte arbeidsoppgaver, det er bare gir deg motivasjon. Helt riktig. Tusen takk for besøket, Christian. Så får dere jo ha lykke til i slutspillet, og så får vi se om dere tar Nærbø og tar dere videre da. Takk for det. Takk for hengestig. Takk det samme, alltid en glede. Det var det. Da tror jeg vi skal runde herfra, ja. Så er vi tilbake om en ukes tid. Ha det bra.